Hei, jeg heter Ola Kvarberg. Driver gal i Vågå med mjølk- og kjøttproduksjon. Har investert i Leli Vektor automatisk fôringssystem, som gjør at hverdagen blir en helt annerledes enn tidligere. Metoden består til at jeg har et fôrkjøkken der jeg legger inn belle til et rutenett, held alternativ annafôring. Så er det programmert en kran som da selv går og henter ut av hver rute, ettersom vi egentlig har definert. Og tilfører da kraftfôr og mineraler etter programmert mengde. Så går det da inn i fjoset og skanner og ser hvordan selv skal fôre. Dermed er fôringen gjort, og jeg kan gå hjem og ha en god kveld.